Dette er radioresepsjonen. I det hele tatt er jo resepsjonen stedet. Radioresepsjonen på P3. Hei og velkommen til radioresepsjonen på NRK P3, Bjarte Paulus. Takk for det, og i dag det super tirsdag! Yeah! Super tirsdag! Super tirsdag. Tore Sagen, hei til deg. Hei til deg, og tusen takk for at jeg fikk lov å komme. Bare trivelig, vi jo litt avhengig av deg da. Ja, ikke egentlig, det finnes så mange teknikere og kyndige mennesker her på huset, at det skulle du nok klart fint uten meg. Nei, det ikke sant, Tore. Ikke understille deg selv, du så falsk beskjeden. Ja, jeg falsk beskjeden, for jeg mener det jo virkelig ikke. Nei. Det ikke mange teknikere på dette huset som sier så mye tull og tøys og morsomme ting. Og kloke ting. Og kloke ting også. Lettbeintheter som har et visst alvor i seg. Ja. Nei, det sant. Det ikke, den kompetansen det mangelvare av her på huset. Ja. Back on the road startet vi med. Det var Madcon og Paperboys. Og jeg har siden oppe på en side oppe i Dagbladet i dag. Ja. Der Madcon skal begynne å rappe på norsk, dere. Ja, det var ikke et sekund for tidlig. De har jo jukset seg til stor suksess ved å synge på engelsk. For det er jo juks. Det er jo en cover, altså ikke den låta her, men den Beggin-låta som de har blitt så store med er jo en coverlåt, bare for å si det altså, det er ikke det, det er ikke sånn der nisselue-mentalitet, at det ikke under de gutta suksess, nei, det er ikke det, men det er en coverlåt, og nå skal begynne å rappe på norsk for å få med seg 70 år gamle damer også til å like dem. Ja. Men jeg synes jo det er relativt kynisk å rappe på norsk også for Madcon, jeg synes jo de burde rappe på sitt morsmål, nemlig afrikansk. Tore, det ikke ett språk, vet du. Det mange forskjellige språk, det. Ja, ok. Men det, de minner jo om hverandre, er jo fra samme språkgruppe, alle de afrikanske språkene. Ja, det burde de faktisk gjort, som en sånn som et bonusspor på en CD. Men de har vel et slags afrikansk-engelsk, som de snakker i Afrika, som alle i Afrika skjønner. Ja, riktig. Altså, den sånn diktator-engelsk, som jeg liker å kalle det, altså... Mugabe-engelsk. Idiamin-engelsk. Ja, litt sånn Robert Mugabe-engelsk. Ja, det tror jeg mye av det samme, ja. Jeg har valgt et veldig morsomt bilde av Chave, der det ser ut som han har påvirket av narkotika, og så har de laget en sånn snakkeboble, der han liksom sier da, nå skal vi rappe på norsk. Nå skal vi rappe på norsk, det gleder vi oss til. Ja, men jeg og Josef, det blir jævlig bra, for vi har rappet på engelsk nå lenge, ikke sant? Så det bare dritbra å rappe på norsk. Men jeg har lyst til å berømme Dagbladet for denne layouten jeg har valgt her. Det originalt, og også med et bilde og så snakkeboble. Jeg synes det burde bruke snakkeboble mye mer, for eksempel ved terrorangrep i Pakistan, som er sånn, Al-Akbar. Ja, for eksempel. Ja, det var egentlig nok prat om Madcon for denne gang. Ja, det ble veldig dagsaktuelt stand-up-aktig radio også. Ja, jeg skal lukke avisene. Hvis det mikrofonen også. I sendingen i dag så skal vi ha parodispalten. Ja, det riktig, og det jeg som skal parodere i dag. Mm. Jeg har et par kandidater oppe, oi, som jeg har lyst til å parodere, og da snakker jeg om virkelig å parodiere. Ja. Ikke imitere på noen som helst måte. Vil du si noe om det er, eller hvem det er? Eller? Nei, det vet jeg ikke, for uansett hva slags hint jeg gir om vedkommende, så vil man kunne gjette hvem det er. Ja. Han 103 år gammel. Ok. Yes, hvem kan det være? 103 år gammel. Er det han gamle, nå? Er det han gamle ginseng-fyren på reklame fra TV fra Kina? Ja. Nei, det kunne ha vært. Han som har sånne røtter som han plukker. Ja, nei, det er det samme det. Ja, det er samme, ja. Kanskje det er det, altså er ginsengmannen, det vet vi ikke. Han sier jo ikke noe i den reklamen jeg har sett han på, i hvert fall, det er jo flere ginsengfolk. Kanskje det er ginsengmannen, kanskje det er noen andre 103-åringer som har vært oppe i mediebildet siste uken, de siste 100 årene, kan vi si. Kanskje har bygd i landet, men vi vet ikke hvilket land. Nei. Så er det også tips og triks spalten i dag, det betyr at dere som hører på bør bidra med deres tips og triks for å gjøre Norge til det suverent beste landet i verden. Det betyr at vi deler informasjon, at alle får altså alle kan bruke, bli best i alt. Ja, vi er jo allerede det suverent beste landet i verden, men vi må opprettholde det. Ja. Nå som oljen går slutt, så må vi bli flinkere på tips og triks. Mm. Det tror jeg vi kommer til å satse på. Og det gjør vi ved for eksempel lære bort at det er lurt å flate banke kjøttdeien før du fryser den. Ja. Ikke sant? Da blir nordmenn et mer effektivt folkeslag, yes, og da kan vi ha mer tid til å tenke og utvikle nye ideer og businesskonsepter. Mm. Ja. Og så skal vi ha Rock On i dag. Det er så mye som skjer. Det er bare å følge med til klokka blir 12, altså. Ja, det helt supertirsdag, altså. Det helt supertirsdag. Og så det rockmusikk her også. Dette her Monster Magnet og Power Trip. Dette P3.
Master Magnets var det, powertrip i Radioresepsjonen. Nå har vi brukt opp hylene. Ja, jeg kjente det også. Jeg er faktisk litt sår i halsen. Du har brent av en del hyl nå, Bjørte. Det var ikke planlagt noen hyl der egentlig for oss. Nei. Så jeg, det jeg skulle si var at det var Monster Magnet og Powertrip, og det er ikke nok supertirsdag i dag, men det betyr ikke at man skal hyle hele tiden. Nei, ikke sant, jeg er enig. Altså, folk kommer til å bli lei av hyling. Hyling i seg selv har ikke noen verdi, det er for å heve da... Jeg tar selvkritikk nå, det beklager. Ja, det er greit. Fint, kjempebra. I'm not gonna work another day in my life, synger han her i denne sangen. Og det tror jeg han mener, egentlig. Ja, men det er ikke jobb det han driver med, vet du. Nei, men det er mange musikere som ser på det som jobb, for eksempel Bertine Zetlitz. Hun vet jeg jobber med popmusikk fra 9-4 hver dag. Ja. Så, men og ikke til halv fem altså, som blir 37 timer syke. Vet du, jeg er ikke så god på hvor mange timer som til sammen blir 37,5. Men, det er 7,5 hver dag, det tror jeg. Hver virkedag, altså. Ja, riktig. Mm. Ja, riktig. I USA så jobber de 40 timer i uka. Er det sant? Så de jobber da sånn halvtime lenger hver dag. Vet du hvordan det er i Kina? For det har vært interessant å vite. Kina. Ja, der tror de jobber mye lenger. Der tror de jobber sånn 6. Ja, det tror sikkert, de skulle stå rundt meg. Det er sikkert helt jævlig der borte. Ja. Men det er jo litt gøy å tenke på. Kan vi takke heroin for at Monster Magnet eksisterer? Ja, jeg tror i hvert fall, nei, jeg vil heller tro at det er noe som får de til å bli veldig på hugget, og veldig på bitte, som har virkelig fanget Monster Magnets oppmerksomhet, så vidt jeg har forstått. Tenk på speed, kokain, et cetera. Og så videre. Ja, men det kan hende at de begynte som et kjernesunt band, og det gikk ganske bra, og så ble de bitt av narkotikabasilen, og så begynte hun ta narkotika. Det begynte, jeg synes ikke vi skal takke narkotika for at vi hører Monster Magnet. Jeg tipper at det begynte med en liten hvit løgn, og så ballet det på seg, så ble det stjeling, og så havnet de i fengsel, og så ble det narkotika, og så ble det stjeling. Ja, akkurat. Vi skal snakke litt om hva som har skjedd i løpet av de siste 24 timene med oss her i Radioresepsjonen, og kanskje noen av dere som har lyst til å begynne. Jeg kan begynne i dag. Jeg har en veldig god historie. Men... Ja, nei, jeg kan begynne. Det har skjedd helt ekstremt mye i de siste 24 timene i mitt liv. Ja. For det første, Høydepunktet er nok... Nei, nå hadde jeg egentlig en egen dramaturgi på det. Ja, vær så god. For det første så har jeg klippt meg. Veldig bra. Jeg kan bare si, Tore, hvis jeg kan få legge til at du ser kjempebra ut på håret, for mottakelsen du har fått i dag på din nye frisyr på kontoret har ikke vært den aller beste. Den har vært mager, for de fleste har sagt oi, klippt seg på forskjellige morsomme måter, sånn som man gjør her i denne avdelingen. Men ingen har sagt så fin du er. Og det er veldig, husker jeg fra da jeg var liten, da sa man alltid hvor fin man var. Ja, det er underforstått at når noen legger merke til at du har klippt deg, så synes du det er fin. Kanskje det er en aldersgreie, man slutter å si hvor fin man er når man blir eldre, men jeg pleier i hvert fall å si at folk er fine når de har klippt seg eller fått krøll. Ja, det men dette handler ikke om og du har egentlig vært flink i dag til å svare alle som ikke har sagt noe til deg, ironisk. Tusen takk. Det har jeg sagt, men de har ikke skjønt hva jeg mente. Nei. Men det er vel ikke historien? Jo da, det er historien, men i tillegg til det så har jeg kjøpt nye kleshenger hjemme, som... jeg vet ikke hva vi skal gjøre av meg, jeg er så imponert. Jeg har kjøpt nye kleshenger som er noe smalere, fordi jeg har ikke plass til alle klærne inne i det lille skapet som jeg har. Og det var veldig lurt. I tillegg så har jeg da ryddet opp og lagt vekk alle sommerskjortene mine. De har jeg gjemt tilbake til skapet til neste sommer. Alle Hawaii-skjortene? Ja, to Hawaii-skjorter, en rød og en blå. De ligger helt bakerst, og så har jeg også tatt vekk noen ting som ikke trenger å henge på henger, og brette det sammen. Akkurat. Men du skal være veldig forsiktig med dressjakkene hvis de får for små henger, altså da blir de... Nei, dressjakkene henger fortsatt på sånne store henger. Det er bra. Du lever, altså radio, hva skal jeg si, det livet du lever er kun en radiostjerne verdig. Ja, det vil jeg nesten si. Kjøp nye kleshengere og klipp seg gitt. Ja, men jeg fikk jo et par blesere som du hadde til overs. Det er ikke til å slenge under en benk det at det er tilfelle, og det var to deilige ullblesere som jeg kjøpte i USA for mange herrens år siden. Da... kjøpte jeg alt for store blesere. Jeg var ikke tjukkere, men nå har jeg skjønt at de er alt for store, så jeg ga det bort til deg i stedet. Tusen takk for blesere. Opp med labben da, Tore. Opp med labben, Børte. Opp med labben, Tore. Yes. Bare si at det er to steiner prøvde disse blesene i dag. Det er en grå og en brun. De ser fantastisk ut. Jeg synes hvorfor du skal legge ut bild. Hvorfor er det så kjedelig for deg? Det virker som du ikke anerkjenner historiene. Jeg har bare en veldig god historie. Og så synes jeg vi skal ta bilder av de steiner i blesere i dag, og så legger vi ut på nettet. Det skal vi gjøre. Steiner, vær så god. Jeg var på første dag på trafikalt grunnkurs i går. Ja, nei, derfor jeg var litt utålmodig. Det er veldig mange som kjenner seg igjen i det. For folk som skal ta sertifikat i dag for bil og alle andre kjøretøy for så vidt, må gjennom et trafikalt grunnkurs. Det er obligatorisk. Og jeg var på trafikalt grunnkurs med to kompiser. En som heter Thomas, og en som jobber her i Peter, som heter Alexander, som jobber i FK Sport og fotball. Vi ikke si noe mer om hvem det er, så da kan folk kjenne han igjen. Alexander Skau. Vi var der. Ikke si noe mer. Hvem det er. Ja, det var altså så hyggelig, og Lise, som er da vår trafikklærer.
Nei, hun var hyggelig, hun. Hei, Lise. Hei, Lise. Det var veldig lærerikt, og det var heldigvis ikke bare 17 år gamle sånne bandana-gutter med tyggis og store hvite... Russepresidenter, som vi også var. Ikke russepresidenter, heldigvis. Det var vanlige folk, og litt eldre folk, og det er jeg veldig glad for. Ja, det var bra. Hva lærte dere, Steina? Vi lærte blant annet at... Du fortalte meg en fun fact i dag tidlig. Ja, hva var det igjen? Ja, det var noe med at hvis du ikke hadde sovet en natt, så kunne det regnes som så og så mange promille. 0,8 promille. Ja, det er ikke så mye. Nei, men det er jo langt over altså, den lovlige grensen, som er 0,2. Ja, men de kan ikke måle det. Nei, du kan ikke måle det, men du kan, bli, du kan faktisk få bot for å være for trøtt. Ja, hvordan, er det poser under øynenes diameter, eller hvordan måler man at folk er for trøtte? Poser under øynene. Ja. Det var det, ja. Kan vi få måle posen under øynene dine? Dessverre, du kan ikke kjøre videre. Er det Bjørte du snakker nå? Ja, det er jo jeg Bjørte, dritings. Ja. Ja. Så det er litt om min hverdag. Bjørte, kort om hva som har skjedd i ditt liv. Veldig kort. Jeg spiste sushi, og så komponerte jeg første vers på singer-songwriter. Allerede sangen. Nå? Ja, det gjorde jeg ikke. Det er da veldig tidlig, da blir du nesten som vanlig musikkindustri. Men jeg har ikke tid i morgen, så jeg måtte begynne. Du har ikke tid, hva skal du i morgen? Det kan du kanskje ta i andre. Det handler ikke om hva som skjer i morgen. Dette handler om hva som har skjedd i de siste 24 timer. Og du har begynt å jobbe på låta di, Bjørte. Kjempebra, kjempebra. Da tar vi til... Ok. Jeg er så ivrig på trafikal grunnkurset. Jeg blir gjerne av det. Jeg rakk opp hånda og sånn, så jeg bidro. Ja, hva sa du da? Under 15 år har du ansvar for bilbeltet i sitt baksett. Ja, man er. Ja. Du hører på radioresepsjonen på P3. Ja, det var Kings of Leon det, med Sex on Fire i radioresepsjonen på P3. Hadde ikke jeg hylt så pass mye i starten på sendingen som jeg har gjort, så skulle det komme til tydelig. Hadde det kommet dette her. Ja. Det er hyllbar den her. Ja, den er det. Ja, den er faktisk hyllbar, altså. Ja. Den er hyllbar. Helt klart, helt klart. Vi glemte ikke, oss. Jeg stod heller ikke noe i malus om det, så. Hva sa du? Ferdig. Takk for i dag. Hei. Er det noe timing, har du hørt om det? Jeg har hørt om det. Du har hørt om det? Ja, jeg streber jo etter at timing skal være så bra som overhovedet mulig. Du har ikke hatt timingkurs i regi NRK, det har du ikke gjort. Nei, det har jeg ikke gjort, men det som er problemet noen ganger, det er timing, slash, eller timing versus lytting. På, men altså, det er jo ikke noe sånn regel om at selv om Bjørte har hørt om timing, så betyr det ikke at han praktiserer det. Akkurat som du har sikkert hørt om Kamasutra også, men det er ikke sikkert du praktiserer det for det. Ja. Det vet ikke jeg. Nei, det vet jo ikke vi noe om. Altså, så gode venner er vi ikke. Nei. At vi kjenner til dine Kamasutra-vanner, det gjør vi ikke. Så gode venner burde du vært, for det er så gjerne likt å ha hørt om. Jeg tror ikke det er Kamasutra, men jeg praktiserer noe lignende, eller noe som kan minne det. Det er fordi du er glad i Sting, han, kunne jo, han har jo tantrisk sex, har jeg lest. Ja, han holder på i 8-9 timer om gangen. 8-9 nå har han smørt på seg, 5-6 leste jeg i hvert fall. Han smørte på seg, skikkelig, han Sting. Men jeg må bare si, tantrisk sex, verdens dummeste idé. Hvorfor er det så dumme idé? Hva er poenget? Ja, for du strever etter et klimaks. Nei, jeg sier bare at hvorfor holde på 8 timer? Altså, jeg har ikke 8 timer til sex. Jeg har ikke tid til det. Altså, skal jeg bruke over en hel arbeidsdag på tantrisk sex? Nei, takk. Er du jazz/rock-musiker, så har du selvfølgelig plente av tid til det. Ikke sant? Når du er på turné, så kan du dra hjem, og så har du tantrisk sex. Og så har du kanskje en måned fri, da. Ja. En måneds tantrisk sex. Greit. Nok om det. Vi glemte nok å si e-postadressen og sms-adressen til dere lyttere i stad, for vi tenkte sånn, her var det høstferie, vi får ikke noen tekstmeldinger. Ikke er det høstferie? Ja, det kan man se godt hende. Men hvorfor skulle det være noe som hindrer oss i å få inn mange gode tips og triks? Ja, men da er folk ute og reiser og sånn, ikke sant? Men uansett, 1987, kodord resepsjon, hvis du bruker sms og har et tips eller et triks, eller finner på et tips eller et triks til oss. Og du kan også bruke e-post som da er rr@nrk.no. Og jenter og innvandrere med minoritetsbakgrunn, er det samme? De oppfordres til å sende inn. Ja, det må vi helt... Altså minoriteter generelt oppfordres å sende inn, for det er stort overtall av hvite norske gutter. Med, stolte norske gutter. Ja, ja, helt klart. Nå har samfunnet generelt, nå i den siste tiden, fokusert veldig på jenteinnvandrere. Nå må vi fokusere på gutteinnvandrere, så dere må også sende inn masse tekstmeldinger. Ja, gutteinnvandrere, de sender nesten aldri inn. Nei, de burde sende inn mer. Helt klart, for vi er et program for alle som hører på, og så videre. Gjerne hvis du er i eksil også, vi jeg hører om det, for det er veldig spennende. Ja, eller hvis du sitter på et asylmottak, vi vil veldig gjerne høre om det. Veldig tips og triks fra asylmottak, mottas med glede, og får et fortrinn i dagens sending. Helt klart. Ja. Det var en ting til jeg skulle si, noe som var veldig gøy og interessant, og spennende på alle mulige måter. Det er bra reklame for fremtiden, da, kanskje du skal spare det. Jeg har nok glemt det, men hvis jeg kommer på det, så skal jeg si det litt senere i sendingen. Åh, irriterende. Ja, irriterende. Ja, jeg har lyst til å rive av meg det lille håret jeg har. Ja. Snart skal vi få møte Peter Schildkok. Han prøver igjen å få solgt reklameprodukter og artikler til oss her i radioresepsjonen.
får han det til? Spennende å se. Dette er The Offspring og Self-Esteem. Og send oss et tips og triks. Hadde egentlig passet med et hyl her også. Ja, ta et lite hyl av meg. Et lite. Wow! P3. Dette er P3. Radioresepsjonen, det er Tore. Hei på deg, Tore Månesagane. Gjett hvem i granskauen som har plukket opp telefonrøret og slått numret til sin favorittkunde gjennom lang, lang tid. Hei, Peter Childcock. Jeg merker at denne gjettekonkurransen om hvem det er som ringer hver gang begynner å bli litt irriterende. Jeg beklager så mye at Peter Childcock er et irritasjonsmoment i din hverdag. Som fast leverandør av merchandisingprodukter og reklameartikler til din bedrift er det ekstremt lite hensiktsmessig. Det er like lite hensiktsmessig som Plumbo rett på hornhinna. Ai, ai! Fikk du Plumbo rett på hornhinna nå, siden du sa ai-ai? Nei, men jeg har såpass empati og fantasi at jeg kan tenke meg hvor jæskelig det er å få Plumbo rett på hornhinna. Ai-ai! Jeg skjønner. Hvorfor ringer du, Childcock? Du vet jo hvorfor jeg ringer, Toremann. Jeg og du har gjennom flere år knyttet sterke businessbånd. Et sterkt businessbånd er alfa og omega 3 for et fruktbart business relationship. Ja, men vi handler jo veldig sjeldent av deg og Childcock merchandising, da. Og det skal det sannelig bli en slutt på nå! Kort om Childcock merchandising. Childcock merchandising blir startet opp av meg, Peter og Maria ja, Peter, Childcock. Alt dette her har jeg hørt før. Nå gjør det ikke særlig lett for meg å være businessmann, Toremann. Det er vanskelig nok å være businessmann om dagen, og hvis ikke du skal sette kjeppere businessmannhjulene mine. Jeg snakker selvsagt om verdensøkonomien. Vi i reklameartikkelbransjen er veldig utsatt, for i nedgangstider er det ingen som vil kjøpe reklameartikler til bedriftene sine. Jeg er en sliten businessmann, Toremann, ja. En veldig sliten businessmann er jeg nå. Ja, kjør greiene din da, Peter. Start opp av meg, Peter og Maria Tjelkok, 1999, etter vanlig tidsregning. For du har sluttet med etter Kristus nå? Jeg har sluttet med etter Kristus. Hva har Kristus med 1999 å gjøre? Ja. Sammen med min sudanske følgesvenn og kompanjong Louis Samson, for tiden sofasittende med folkesykdommen ME, leverer vi reklameartikler og promomateriell til en rekke fornøyde kunder, som til eksempel Godmann Bakkeri, Logitech Mus og Tastatur AS, optikkerkjeden Specsavers, Nordkjøsbotten, kjørt- og kjolefabrikk, erotikken Smekka, runkesamtaler til 25 kroner med ejakulasjonsgaranti, Rimi 800 butikker over det ganske land, Dell Computers, rosinprodusenten inntørka gammel drue andelslag, Hallovera, Alovera plantasje i Nittedal, Nokia Connecting People Together Forever, Remington Salongrifla, Texaco Sovner, Sexy Senior Shop, erotikkformidling for den eldre garde, spagetti- og middagspølserestauranten Pølsetti, familierestaurant, Jødekalottproduksjon Vinstra, og den aldrende og snart glemte idolartisten fra 2005, Christian Stensen! Ja, kunder kommer til, og noen faller fra, skjønner jeg. Så hva, Toremann, så lenge har til brælet på polarbrødmett? Kan jeg friste med artige nøkkelhengere i alle fasonger, og i alle regnbundsfarger med logoen til radioresepsjonen på? Netthengerska, pannebåndka, svettebånd, sleeveless, longsleeve, t-shirt, tubetops, små artige dyrefigurer som du kan trykke på en knapp på magen, og så spiller inn hva som helst. Og du kan si sånn, hei på deg, hvordan går det med magasåret? Og sende den til en venn med magasår, og så sier den lille figuren, hei på deg, hvordan går det med magasåret? Med logoen, deres, for, Toremann. Ja. Vi vet jo at vi ikke har budsjetter til sånne ting, Peter. Ellers så skulle jeg selvfølgelig gjerne bestilt noe av deg, altså. Nå ble jeg en trist businessmann igjen, Toremann. Din satans kvisling, Toremann, ja. Din perverterte barneknullere, du. Hei, hei, hei. Sånn sier vi ikke, Peter. Jeg beklager deg, jeg kalte deg barneknullere. Ja. Men en landsforrædere, det er du. Jeg ringer deg igjen snart, og da skal du handle produkter av meg, Toremann. Ja, vi får se. Ha det bra, Peter. Ha det bra, Toremann. Legg på, nu. Jeg legger på du først. Jeg legger på først, du. Dette er radioresepsjonen. Du hører på radioresepsjonen på P3. Atmosphere var det med låta You i radioresepsjonen på P3 med Bjørte, Tore og Steinar. Det jeg skulle sies da, det som jeg glemte, vet du, men så kom på igjen, som jeg syns, eller mente å huske at var veldig interessant og spennende. Mm. Det var egentlig ikke så veldig spennende, men det var et godt tips til de som sender e-post til radioresepsjonen, for det hender at e-postene kan bli litt vel lange, så fatt dere i korthet hvis dere vil ha deres meninger og ytringer og tips og triks med på radioen, altså. Ja, men det var lurt. Ja, tusen takk for det. Vi skal gå til tips- og triksbåten, vi rett og slett. Er det sant? Er det mulig? Ja, vi gjør jo hverdagen mye enklere. Ja, hele greia liksom. Vi må aldri skal begynne å gjøre. Na, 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 na. Na, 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 na. Det er bra tips, altså. Na, na, na. Tips og triks.
Og jeg ser jo at mine to medresepsjonister sitter etter å få sette i gang. Og hvem av dere har mest lyst til å begynne? Tore har jeg har veldig lyst til å begynne, men først vil jeg si at det er mange som prøver å fabrikere asylsøker tekstmeldinger, tips og triks. Ja. Og det er veldig trist å se. Ja. De sier for eksempel sånn, legg en jernplate ved siden av senga din, så slipper du å bli skutt mens du sover. Ja. Og det er jøn. Det er jøn. Grov jøn. Grov jøn, rasistjøn. Ja. Så de kommer ikke til å ta. Nei. Men jeg skal ta et annet tips, som er fra en kvinne. Og det er fra Elisabeth. Hvit som en lilje, sier hun. Hei, Elisabeth. Sikkert relativt blek. Sikkert. Kom deg ut i solen. Hun skriver... Ikke hvis du er, altså, hvis du er albino, så er det ikke så lurt. Nei, det er sant. Hvis rosebuketten begynner å henge med hodet, og det har vi vel alle opplevd en gang før eller siden, eller kommer til å oppleve, kan man snitte de av der de henger. Da kan man legge alle blomstene i en dyp skål med vann i, da har man rosene enda lenger. Ja, det er et øyeblikk, så... Du har replikk, Steiner. Jeg har replikk til det, ja. Men bare ta det du skulle si først, Bjørte, vær så god. Nei, et øyeblikk så trodde jeg rosebusken var bildet på noe, men så skjønte jeg at det var ekte rosa du var snakk om her. Hva trodde du det var et bilde på? Du trodde det var penis, du. Altså, hvis penis henger, kutt den av der den henger, og så legger den i en skål med vann, så kanskje den... Så varer den lenger. Jeg skjønte det ganske fort, at det var, Det tok deg i det. Hvorfor skulle en sympatisk ung kvinne sende inn noe så grovt og uinteressant? Det kunne ikke jeg skjønne. Nei. Det handler selvfølgelig om roser. Ja, det handler om roser, og jeg er litt usikker på, skjønner du hva dette er snakk om? Ja, du har jo ikke så mye roser hjemme. Nei, jeg har liljer, og det jeg kan fortelle er at det er et tips jeg har sett blitt praktisert flere ganger. Blant annet på restauranger, har jeg sett det mye. Det er altså, hvis man har for eksempel deilige langstirkede roser som står i en vase, så begynner de før eller siden å henge med hodet, fordi de tåler ikke å leve så lenge i sånn i vanlig vann. Og da klipper du rett og slett da helt øverst. Du tar en reprise på tipsen nå? Jeg prøver å forklare det for deg. Ja, jeg skjønner det. Jeg var ikke så sikker på om du skjønte det. Å nei, jeg forstår det, skjønner du. Kjempebra. Da får du, det blir veldig fint ofte. Det ser som vannlilje da. Det ser som vannlilje, eller vannroser. Bjarte, nå synes jeg at du skal få ta et tips fra en glad lytter. Ja, det kommer her fra Ingrid, som Ingrid's Smoking Lounge and Tips and Tricks. Hei, Ingrid. Eller avdeling Tips and Tricks, var det så, ja. Sorry. Ja, hun bare kom med et tips her for deg som mangler litt kris, eller har krise på godterifronten. Hun vil anbefale sånne små sølvkuler som du egentlig skal ha som kakestrø, og spise disse. Du kan også, i en forlengelse av det, så vær veldig forsiktig med gamle sånne sølvkuler, fordi de er veldig harde, og de er rett og slett, altså de er nesten så de blir til sølv. Jeg har smakt ferske sølvkuler, jeg synes de er for harde. Det er som å spise små, runde steiner, synes jeg. Ja, det er ikke noe godt, særlig godt. Nei, det ser veldig funky ut. Det ville jeg gjort hvis man hadde manglet godteri, jeg ville heller bare tatt masse brød og stekt i smør, for det er nesten bedre enn sølvkuler. Med litt salt og pepper og kanskje litt... Det blir mer mat da, hvis du salter det. Ja. Du kan jo sukre det, så kanskje det blir godt. Men det finnes annen kakepynt som er mye bedre enn sølvkuler også, altså. Tutti-frutti-boksen kan være veldig godt godteri. Hvis du først har sølvkuler, så har du vel annet godteri også. I hvert fall de skapene jeg har vært. Nei, det handler om, at det er nød. Riktig. Men sølvkuler kan være, altså, jeg er sikker på at Survivor Man kunne overlevd på sølvkuler i flere døgn. Helt sikkert. Jeg har lyst til å ta ut her, det var det sølvkuler da. Nei, skal vi se. Unnskyld, nå er jeg klar. Jo, jeg vet ikke om vi har kanskje hatt noe lignende tidligere, men vi tar det igjen vi. Det er fra Jan Kåre, og han skriver spray parfyme på støvfiltret på støvsugeren, så blir det kjempegod duft når du gjør husarbeid. Det tror jeg vi har hatt tidligere. Nei, eller kanskje det var noe du har gjort tidligere? Ja, men det er uansett et genialt triks, altså. Jeg synes det, ja. Og hvis du vil ha maskulin duft mens du gjør rent, så bruk da for eksempel Axe Musk eller Axe Africa, for det er altså noe mer maskulin enn det får du vel ikke. Jeg lurer på, og nå skal ikke jeg si noe for sikkert, men om det allerede finnes slike filter med forskjellig type duft. Det vil ikke overraske meg. Det er typisk Japan nå finnes. Det er Japan-greier. Ja. Jeg skal ta et annet tips her, som er, og det er ikke et trips, det er rett og slett ikke et trips. Det er fra Kakeboksguttene. Hei! Og de skriver, hvis du er gift, / forlovet, og vil gå på strippeklubb, for all del, velg en stripper uten glitter. Og det tror jeg er et veldig godt tips for de som først da skal på strippeklubb. Fordi du ser ikke nødvendigvis det glitteret når det er mørkt. Du er kanskje litt full, du har vært og gnidde deg inn til en stripper. Eller stripperne har gnidde seg inn til deg, som er vanligere. Ja, men du kanskje har blitt kastet ut da, fordi du har gnidde deg inn på en stripper. Det kan være. Ja. Og så kommer du da hjem full med glitter, og så hvor har folk glitteret fra? Det er vanskelig å forklare. Den er tøff. Ja, du kan til og med gå i dusjen når du kommer hjem og dusje, og tror du er ren, men så plutselig så merker du at det drysser glitter ut av ørene på deg. Det sitter ofte en gjerne på nesa, for eksempel. Altså, det er helt utrolig. Det er helt jævlig hvor mye glitter de har på seg, de stripperne. Ja, kan bare glemme det. Ja, glemme det. Her kommer et tips fra Superline. Dette kan høres ut som det er tull og gjøn-tips, men hun påstår at dette fungerer. Sier du det, eller sier hun det? Det er lov for oss
altså, vi har ikke så dårlig tid, Bjørte. Det er lov å si hei til Superline. Ja, ja. Si hei, Superline. Du bare kjører på, kjører på. Ja, jo, det blir... Det er alt... Jeg må sende tid. Ja. Hei, Superline. Hei, hei. Ja, hun sier at dette tipset kan høres ut som et tull og gjønn tips, men det funker hver eneste gang. Jaha. Et tips for ikke å bli klein dagen derpå. Er det lov å si klein? Ja. Nei, dette er opplest, dette er manusbasert. Ja, ok. Ja, et tips for ikke å bli klein dagen derpå er å spise cirka 5 kaktuslekerol før du begynner å drikke alkohol. Det kan jeg nesten ikke. Det rimer også, så det er nesten for godt å være sant. Ja. Det er fordi du leste i feil rekkefølge, var det ikke det? Jo, jeg tror ikke jeg hadde rett uttale på lekkerol når jeg begynner å drikke alkohol. Men det er jo verdt et forsøk da, hvis man, er, hvis man sliter med veldig hard hodepinne dagen derpå, og veldig mye fyllesjuke, så prøv da. Hvorfor ikke prøve 5 kaktuslekkerol? Hvis man er fyllik for eksempel, så er det jo helt ypperlig å slippe å være så dårlig hver eneste gang. Ja, det er kjempe. Ja, men jeg har prøvd det der tipset med at du skal ta et par tre teskjeer med, eller spise skjeer med tran før du går ut og drikker alkohol. Da raper du hele kvelden? Ja, det gjør du også, altså. Men, ja, takk. Dette er Petre. Petre. Nei, er det sant? Er det mulig? Ja, det gjør jo hverdagen mye enklere. Hele greia, liksom. Hva skal jeg begynne å gjøre? Det er bra tips, altså. Tips og triks. Jeg har begynt å bli veldig interessert i bil nå, naturlig nok, ettersom jeg var på trafikkholdskurs i går for første gang, og vet for eksempel forskjell på 3-serie BMW og 5-serie BMW, som jeg ikke visste før. Lærte du det på kurset? Eller? Nei, nei, det er plukket opp, for det er liksom generell bilinteresse. Hva er forskjellen? At 5-serien er bedre. At det er større og kulere, liksom. Ja. Så vidt jeg har forstått, så er det bare chassis som er forskjellen, mens motoren stort sett er den samme. Ja, nå skal ikke jeg være påståelig. Nei, det skal i hvert fall ikke jeg, for men, dette er ting som norske unge menn har greie på, hvite norske unge menn som sender i tekstmelding har greie på. Men for noen få år siden, i hvert fall, så var jo karosseriet sånn mye større på 5-serien. Ja, men jeg har ikke sagt noe annet til. Dette handler ikke om BMW. Okay. Dette handler om at jeg generelt har fått mer interesse for bil, og derfor så har jeg lyst til å lese opp det tipset som har kommet inn her. Kom og det kommer dessverre fra anonym. Synd. Men vedkommende skriver, har du fått smuss på hendene når du er ute og kjører bil i ødemarka? For eksempel hvis man... Da har du åpen bil stort sett. Nei, altså hvis du har vært ute i ødemarka, så kanskje du har vært på skogstur da, i 4 uker. Riktig, du kommer... Og så kommer du så skitten på hendene. På hendene ja. Og så har du kanskje en ny bil og litt sånn, og så vil du ikke at skittene til rattet da, for eksempel, eller girspaken, eller brekket. Eller kassettspilleren. Eller blinklyset, eller alt stedene du tar, eller seter. Dette er radiomåten å fortelle at man ikke skal ta på forskjellige ting. Man bruker tid. Man bruker masse tid. Men uansett, så skriver vedkommende her, du kan vaske deg med spylevesk. Nei! Jo. Hold hånden over dysen og dra i spaken, og så får du da spylevesk, og det renser. Da må du dra i spaken da. Ja, men du klarer å lene deg rundt. Ja, det klarer du fint. Ja, men jeg tenker på at da må du skitte til spaken før du får vasket tennene. Ja, jo. Ellers så kan du da, det jeg vil anbefale, som jeg tror faktisk er mest hensiktsmessig, det er å åpne vinduet på bilen, da stikker du hele overkroppen ut gjennom overkroppen og over dysen på panseret, og så bruker du kneet til å starte spylevæske på, hvis du har den på venstre side av rattet. Dette kan bli gjønete, og det kan også se litt rart ut hvis det andre litt på parkeringsplassen. Litt Mr. Bean-humoraktig. Litt Mr. Bean-humoraktig, ja. Det, må, det er ikke helt min humor. Nei, det er ikke min humor. Hadde det vært i min fars første bil, så altså, der var det sånn pumpe ned på gulvet som du måtte trykke i for å få det var en Opel Kadett 73-74-modell. Ja, det var på 73-modell. Yes. Men du, uansett, så jeg synes dette tipset her er så genialt. Hvis du bare har vært ute og må liksom, hva heter det, strø litt, eller tisse litt, eller bæsje litt, eller noe sånt i skogen, så kommer du tilbake igjen, og så kan du vaske og desinfisere hendene dine. Det, jeg synes det var et fenomenalt tips. Mange alkoholikere drikker det også, så det kan man jo gjøre i tillegg. Vet du hva? Man kan jo rett og slett ha en liten... Nei, ikke ha en knert oppi der, for da blir det... Men kan ha... Altså, din, etter sikkert på Coca-Cola er med på å rense vinduene. Det blir litt klissete, men... Da vil jeg gjette på Light sikkert det beste varianten. Ja, kan gå til en Light er det beste. Ja, det går an å ha sin favorittkognak også, hvis man ønsker det. Da må du parkere bilen, altså. Du kan ikke drikke kognak, og kan du spille kognak på ruta? Nei, en liten kognak skal du vel ikke. En liten kognak kan vi være enige om at det er greit. Da skal jeg ta et annet tips her som er noe helt annet, og det er fra Ben. Hei, Ben. Hei, Ben. Er du bedriftseier, kan du leie kontor i huset ditt skattefritt og utgiftsføre det på bedriften. Mm. Det var et, synes jeg var et godt tips. Ja, det henger meg på den. Hvis du kan snakke litt om det, så kan du finne neste.
Jeg kan ta et tips, ja. Altså. I stedet for å drive og snakke om det, så kan vi vel ta neste tips. Jeg har et advarseltips her til dere som tror at man kan tappe varmt vann fra springen i en tekanne, for eksempel, og dermed få vann til å koke fortere. Mm. Så har vi blitt frarådet dette av diverse rørleggere som hører på dette programmet. Mm. Og det betyr, altså, grunnen til det er at det er mye, hva var det for noe? Mye metaller. Det var mye kobberrør med masse dritt inni, ja. Men det viste seg at nyere rør, så var det helt uproblematisk. Ja, så, men vær litt forsiktig. Hvis du bor i en helt ny leilighet, så kan det gå greit, men hvis du bor i eldre leiligheter, ikke bruk eldrebolig, varmt, ja, eldrebolig, ikke bruk varmt fra springen til å koke te. Mm. Jeg kan ta et tips her som kom, jeg vil si han anonym, men han har skrevet med et, en sånn underbukse-humoraktig... Er det et underbukse-humor-tips? Så kan vi kanskje spare oss for det. Ja, nei, men det er ikke, ja, det er aktig det, altså, men jeg tar det likevel. Er det godt? Du vil ikke si hva han heter? Nei. Si hva han heter. Han heter Fittlaus Fjoring. Ja, men det er greit. Greit. Da heter han Fittlaus Fjoring. Ja. Det er noe hans. Han sier her, ikke ha sex med bestvenninna til dama di når hun kommer hjem tidlig fra... jobben. Ja, men dette er sånn der... Det er litt som å ikke gå på rød mann, for eksempel. Ja. Det er tips, altså det er folkeskikk-tips. Ja, det sier seg selv. Har du folkeskikk-tips? Og så du skal ligge med venninna til damaen din, altså lenge før hun kom hjem fra jobben, så du ikke oppdaget deg. Ja. Eller ligge med henne ute, for der finner altså, et utested hvor du aldri pleier å være, for eksempel et skogsområde. Vi skal... Og så kan du skylle deg med spyleveske etterpå. Ikke sant, du kan vaske underlivet ditt med spyleveske hvis det er det du må gjøre. Vi skal ikke oppfordre til utroskap og umoral i dette programmet. Vi skal prøve å holde oss innenfor hva som er fornuftig innenfor de norske vanlige sosialdemokratiske rammer. Hvis da samboeren konaen din sier det lukter spyleveske og underlivet ditt, så sier du, ja, men jeg har vært på tur i Ødemarken. Det var det eneste jeg hadde vasket av med. Ja. Ikke sant. Jeg ville jo ikke at det skulle skitten til familiebilen vår. Det lukter exokonjakk av underlivet ditt. Ja, det er fordi jeg har tatt konjakk på spyleveske-tanken og vært ut i Ødemarken og vasket meg i skrittet med konjakk. Altså det betyr at du ikke har vært i turistforeningens løyper, du har vært i Ødemarken, der hvor det ikke er merket løyper. Her om urskog, altså. Riktig. Ja. Yes. Jeg tar et til, ja. Det er fra André, født et år for tidlig. Stakar. Det var nok ikke særlig stor. Nei, jeg ser ikke svære guttene. Ingen utfordring for hans mor da hun nedkom han. Uansett, tipset er altså, når du skal kjøpe nøtter i løsvekt i butikken, som veldig mange gjør, ikke fyll nøtter i de boksene som hører til, men hent en smågodtpose i stedet. Smågodt har nemlig lavere hektopris enn nøtter, og man sparer derfor penger. De ansatte i butikken sjekker aldri hva som er i posten. Ikke, de er jo ikke med der i Norge. Men det gjelder jo alt som er dyrt. Putte opp i en sånn smågodtpose, hvis det har lavere hektopris da enn smågodt. På biltema for eksempel. Det er dumt at de ikke har så mye løsvektvarer der. Jeg mente høyere. Ja, høyere smågodtpris. Dette er radioresepsjonen. Ja, nå skal jeg se et øyeblikk. Radioresepsjonen på P3. 5 o'clock Heroes, sammen med Agnes Dane. Låta heter Who, og du fikk den her i radioresepsjonen på NRK P3. Super tirsdag! Yeah! Jeg satt litt langt inn i den, super tirsdag. Super tirsdag. Kan du gjøre det med litt mer innlevelse, Tore? Jeg er ikke så glad i å gjøre sånne ting med innlevelse. Du nekter å si Madonna, og du nekter å si super tirsdag på en rå, kul måte. Hva er det med deg? Men jeg jubler jo og skriker jo sånn som de andre resepsjonistene også. Redd for at du skal slutte med det også? Neida, det kommer jeg aldri til å slutte med. Ok, det er bra. Jeg har min egen signatur der. Ja, det er godt å høre. Vi har en time igjen av det lettbeint underholdningsprogrammet Radioresepsjonen, som er nominert i klassen årets radionavn i Pri Radio, den megakjente prisen som deles ut for altså radiobransjen i Norge. Ja. Og hvis du mot formodning, du som sitter og hører på, har latt deg underholde på en eller annen måte i løpet av de snart tre årene vi har holdt på, så forventer vi at du går inn og stemmer. Ja. Du kan gå inn og stemme inn på nettsidene våre, for eksempel. nrk.no/rr, og der er det linker videre til den, altså dit der du kan stemme. Det er VG som står for denne avstemningen. Tablydavisen VG. Eller VG-nett da. Ja, det er alltid sånn. Det er men det er helt frivillig. Vi tvinger ingen til å gjøre det. Altså, det holder at du hører på, liksom. Ja. Du kan stemme på frokostshow på P4 også, hvis du har latt deg underholde av det, men det får ikke være opp til meg over dere. Det er vel med bakgrunnsradio, er det ikke det? Det er vel med det. Jeg tror folk hører litt mer etter på oss. Jeg tror det, altså. Det er det jeg tror. Jeg tror det. Vi skal ha paradispalten i dag, og Tore, du har avslørt nesten hvem du skal kanskje parodere. Ja, det var vel Bjarte som først og fremst ødela hele magien med dette med reklame for fremtiden. Mm. Men det handler altså om en skikkelig, skikkelig gammel mann, og mange trodde at det var ginsengmannen fra Kina.
fordi han holder seg levende ved å spise gamle røtter som han finner rundt omkring i Sichuan-området. Ja. Men det er det altså ikke. Det er en norsk eldre herre. Men jeg kan til sammenligning kan jeg si at han vi her snakker om, han ser ut som en gammel rot. Han ser ut som en gammel rot, og han oppfører seg også som en gammel rot. Og fun fact om han er at han holder seg i livet med å spise en kopp blåbær hver eneste dag. Gjør han det, ja. Yes. Og det er det der du har fått det der... Han er fanatisk når det gjelder antioxidanter. Ja. Så du har lyst til å bli 103 år minst? Egentlig ikke. Nei. Jeg tror nok, nå skal ikke jeg være slem mot vedkommende vi snakker om, men han burde bare... altså trukket seg tilbake og levd en pensjonisttilværelse i stedet for å blande seg i borti alt som et av Norges største partier skalter og valter med ministre og myndighetspersoner som om de skulle vært små drittunger og det sånn synes jeg man skal holde seg for god til når man er en voksen mann. Anne-Grete Strøm Eriksen er en voksen dame. Ja. Hun trenger ikke... forsvarsminister. Ja, for faen, du kødder da ikke med forsvarsministeren. Ja. Men jeg jo enig med vedkommende da, som du kanskje skal parodere, Tore, at man bør velge det svenske jagerfly Jazz Gripen. Ja, det tror jeg Anne-Grete Strøm Eriksen har bestemt seg for lenge siden, men man må vente til avgjørelsen skal tas. Ja. Men det kanskje han du skal parodere? Det kan godt hende. Er det noen andre du har i kikkerten? Nei. Ok. Jeg tenker på en innsengmann, men han har jo aldri sagt noe, så jeg vet ikke hvordan han høres ut. Dessuten så kan jeg ikke kinesisk, jeg heller tulle med det. Du kan lage sånn tullekinesisk. Tullekinesisk kan du gjøre. Tullekinesisk kan jeg faktisk ganske gøy. Det burde synes det var gøy. Hva sa du nå, Tore? Ja, nå sa jeg spiser røtter fra Sichuan-området hver dag, derfor jeg over 100 år gammel nå. Velkommen til Beijing. Takk for det. Det ligger jo ikke i Sichuan-området. Beijing. Velkommen til Beijing. Ja. Mm. 1987 kodoresepsjon, hvis du har tips eller triks, og e-post rrkrøllalfa.nrk.no. Fatt deg korthet på e-post. Tips for oss. Vi tar en runde til med tips og triks etter Real Ones og Six in the Morning. Og hvem er det som er frontmann i denne gruppen? Ja, en av frontmennene er jo kjæresten til Guri Solberg. Ja, riktig. TV2-dronningen som leder Skal vi danse. Mm. Nei, er det sant? Er det mulig? Ja, vi gjør jo hverdagen mye enklere. Ja. Hele greia, liksom. Oh, ja. Hva skal jeg begynne å gjøre? Na, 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 na. Ra. Na, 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 na. Ra. Det er bra tips, altså. Na, na, na. Tips. Og triks! Rawr. Kan jeg få ta et nå, Steinar? Nå vil jeg ta det først. Jeg vil bare fortsette med spylevesken. Da kom det et tips her fra Bruce Lien. Hei, Bruce Lien. Kjør på Bruce Lien og Bjørte. Ja, det er et tilleggstips til spylevesketrikset. Er det å vaske seg i skrittet med det? Eller nei. Det er et skikkelig tips. Han sier han, Bruce, at han pleier å fukte en serviett med spylevesket og vaske på innsiden av bilvinduet. Ikke halvgæren i det. Nei, det er ikke dumt det. Spesielt hvis du har sånn nikotin, og hvis du har tatt deg en sigg inn i bilen og sånn. Ja, det skal man. Så er det greit også å få... Du har begynt å røyke inn i Honda Civic'en din, eller Bjørte? Det er lov å ta seg en røyke på langtur, er det ikke sånn der? Hver man sitter i kø, så skal man ta seg en blås. Ja, jeg er enig i det. Det er da man skal røyke. Ja, ja, nettopp. Husker du at i gamle dager, vet ikke om man lærer det på trafikalt grunnkurs lenger, men i gamle dager var det ikke lov å røyke i bil i fartsoner under 50 km i timen. Bare hvis du har handsfree. Det er et slags munnstykk som er festet til solskjermen. Henger fra solskjermen, det er riktig. Jeg har lyst til å ta et tips her fra Benjamin på jobb, som har skrevet inn etter en sms til oss. Og dette her skriver han, nesten det samme som nøtter i godteposen. Og man får 3 espresso i en kaffekopp på 7-Eleven, og de i kassa, de lukter ikke forskjell på da vanlig kaffe og 3 espresso. For 3 espresso er da dyrere enn vanlig kaffe, ikke sant? Det gjør de her på NRK i hvert fall. Ja. Så merker de forskjellen med en gang. Og de spør, og hvis de er usikre, så tror jeg de lett kan ta lokket for å sjekke. Men du vet jo at de som jobber i kantina her på NRK er de kvikkeste folka, og de har vært gjennom lange audition-runder for å få jobb her i NRK. Det er riktig. Og de har, altså, kunne aldri jobbe på 7-Eleven, fordi der er det slett. Det blir aldri gidd i det. Hvorfor skal de orke å jobbe der når de har er tips og triks for å lure store multinasjonale selskaper for å tjene liksom, en ekstra slant selv, og det synes jeg er bra. Er jeg er litt sånn Robin Hood her, merker jeg. I den forbindelse har jeg lyst til å ta et til, hvis det er greit, Tore. Ja, da kan jeg komme inn etterpå. Ja, kjempelurt. Det er fra Arne Olav, Waterman, født trøtt. Oi, det er jo Arne Olav. Ja, han skriver en e-post her. Dersom du skal inn i et parkeringshus og ikke er interessert i å betale 10 kroner timen for å parkere, det er man ikke. Nei, så heng deg på bilen foran, slik at bommen ikke rekker å senkes før du er gjennom. Det samme gjør det på vei ut. Er det mulig, du som er
ja, dere som kjører bil, begge to, er det mulig? Jeg mener at det er en litt for stor risiko å ta. Selv så har jeg alltid lurt på, jeg gjør det ikke selv, men jeg burde kanskje gjøre det i sånne varianter hvor man da har sånn bom og skal putte inn sånn lapp. At man ikke bare går og henter seg en ny lapp før man kjører ut igjen. Det var det noen som prøvde. Ja, hvordan gikk det? Jeg tror det var Ninni Stoltenberg i et eller annet TV-program på TV3 prøvde dette. Hun selvfølgelig, kriminelle Ninni Stoltenberg, prøvde det. Altså, hun er jo kriminell. Ja, men det er ikke lov å bruke rus. Nei, men hun var sikkert da, ikke sant, når hun skal parkere narkobilen sin, så måtte hun da altså gjøre det på en billig måte. Ja. Men det er jo egentlig bare å hente en lapp, ja. Ja. Også, Ninni, det funker for Ninni? Det funker for Ninni, ja. Da skal jeg ta et annet tips her, som er et kontratips til et vi har fått tidligere, og det var i forbindelse med disse rosene, som jeg er litt opptatt av. Ostene? Rosene. Rosene. Vi har ikke hatt noen ostetips i dag. Og det er vi har fra... masse ostetips tidligere, Tore. Ja, det er sant. Det er fra krepsen Julie Kulie. Hei, Julie Kulie. Det er min type humor, eller hva man skal kalle det. Ikke klipp rosene, sier Julie Kulie. Da dør de. Skjær snitt med skarp kniv, så holder de seg fine. Og de er allerede snittet på skrå, så jeg vet ikke helt hva hun mener, men kanskje man skal snitte et snitt til for at det skal trekke seg mer vann, jeg vet ikke. Jo, jeg tror, når du bare tar og snur rosen på hodet og stilken, så bare hakker du den litt opp, tror jeg. Det er riktig, du bare kakker den, så får en større sugeflate. Ja. Det man også kan gjøre når rosen er, altså når du virkelig ikke engang funker å kutte de så, altså så nærme selve blomsten, så ta rosebladene, riv de fra hverandre, sleng de over senga, og ta din kjære samboer, kollega, ikke kollega, samboer eller din partner, og overraskende når du kommer hjem fra jobb, så blir det sannsynligvis noe på deg hvis du har masse roser utover senga. Men det er ikke dumt da, hvis du har veldig hvitt sengetøy da, at det er den fargen, at det er svært over. Jeg vet ikke om det farger av. Jeg har sett det i flere filmer og sånn. Jeg har aldri sett at det blir rødt sengetøy av det. Farger av, hørte jeg. Nei, jeg vet ikke. Jeg det er jo mye fargestoffer i røde roser da. Ja. Liksom, du kan jo ta hvite roser da, men da ser du kanskje ikke de i all virkelighet. Ja, la oss se hvite roser på rødt sengetøy, eller... Nei, det går ikke. Da får du hvite spetter da. Det er et sånt sveitstema, om du vil. Ja, riktig sveitstema. Har du noen flere, eller? Eller det er mange flere her, altså. Ja, skal vi se hva vi har markert her? For vi har markert det aller som, beste. Det er en som... Den fra kjørelæreren. Ja, ja, riktig. Ja. Det er ikke alle som vet det, men det er lov å gå på rød mann hvis det ikke kommer en bil. Ja, det skulle bare mangle, mener nå jeg. Ja, jeg gjør jo det, men jeg er ikke sikker på om det er lov. Nei, jeg så føler meg som en rågjenger da jeg går på rød mann. Man har da aldri hørt om noen sanksjoner eller strafferammer for det å gå på rød mann. Ja, men altså, hva heter det? Rågjengeri, er det ikke noe som heter det? Rågjengeri, ja. Nei, det vet jeg ikke, det er mulig det. Men det er akkurat det samme, du har ikke lov å kjøre på rødt lys hvis det er ingen biler. Nei, men det er forskjell på trafikkregler og rusleregler, vet du. I USA så kan du faktisk svinge til høyre på rødt lys. Ja, for, hvis ikke det er noe annet står nevnt. Ja, ja. Så det er egne rusleregler, altså. Prosit. Bless you. Noen sier her at man gesundheit. Kan ha... Gesundheit! Noen sier her at man kan ha neglelagt på vepsestikket, så forsvinner ja, dem. Ja. De sier Paintman på Hydal, og det er jo fantastisk. Jeg merker at tips og trikk, jeg klarer ikke å si det i dag, tips og trikk-spalten ebber litt ut nå, og den feider litt ut. Jeg er ikke enig med det, men ja, ja. Nei, men det er greit. Det er greit. Tusen takk for alle som har bidratt, atter en gang. Vi hadde ikke klart det uten dere. Og ta beklager til dere som ikke har fått tipsene deres på lufta. Det betyr ikke at de ikke er gode, det betyr bare at de er litt kjedelige. De er ikke så kjedelige. Gode som de beste. Ja. Neida. Vi har jo lest de i hvert fall. Vi har lest de. Ja, ja. De er kjempegode. Send de igjen neste tirsdag. Dette her er Eminem og din favorittlåt, Tore. Ja. Av Eminem da. Ja, riktig min favoritt hiphop-låt. Ja. Du hører på P3. Norsk Melodi Grand Prix Junior vinner The Black Sheeps med Åre Jeske Bjerne. Det er litt av en catchphrase. Ja, du hører at de er utbrytere, altså sorte får i sin familie, for de begynte med rock, og ikke med reindrift, sånn som de egentlig skulle. Nei, de var lurt av det. De ville jo vært utskudd av familien uansett hva slags type sauer de hadde satt seg på. Sauer? Black Sheeps, eller om det var hvite sauer eller sånn. Sånn, ja, i bandnavnet, ja. Men det er vel de prøver å symbolisere at egentlig skulle de bodde i lavvo og drevet med reindrift. Ja, ok. Og røyka snadde og laget pulker og hva de driver med der oppe. Ja. Dere vet hva ordet «jeska bjerne» betyr? Fortell det. Dere vet ikke? Det er noe med en hund. Ja, det er noe med, ja, hund, noe med en hund, ja. Men det er «vær stille hund». Ikke «gi lab». «Vær stille hund!» okay. Ja, eller «hold kjeft, bikkje». Faen. Eller «kjappat», som speiderlederen min sa da han ville at vi skulle være stille. Nå får du ta kjappat! Ja. Det funker ikke så ille det, altså. Oro Jeske. Kjappat, hun kunne du lage det ut. Jeg kan si at dette med å ta en ny billett når man skal lure seg inn på et parkeringshus, det er ikke så lett som man skulle tro. Mange har poengtert at man må ha en viss tyngde på asfalten foran bommen for at det skal komme en billett i det hele tatt. Ja. Flere anbefaler for eksempel på Gardermoen å ta en drosje til parkeringsområdet, for da kan du hente en lapp mens drosjen da står og den kjører deg til bilen inne i parkeringshuset.
Men hvis du skikkelig tjukk, så kan du gå og spasere inn sikkert og så få en lapp. Ja. Dette her var halvhjertet jøn. Ja, dette var halvhjertet jøn. Og dette her er jøn som, altså når man har hørt om dette her tidligere, så har man sagt, ja, ja, man er tjukka, og så har man ikke ledd noe særlig av det. Nei, nei, nei. Det er det samme, jeg mener det er akkurat det samme da, som jeg sier om og om igjen, hvis man ser et bilde av en ape, og så sier man, det er moren din. Eller faren din. Ja, eller faren din, eller broren din, eller en annen som står der nær da. Ja. En du er glad i. Si, det er deg også. Det er en av dine foresatte. Ja, det er deg, kan ja, man også si. Ja. Det var mange som sa på min... Det er altså den første spede forsøket på humor når du er barn da. Mm. Ja. Og det funker for noen. Se på Håkon Lee-avisa, det er faren din. Han er ikke en monkey, men han burde snakke like mye som en monkey. Ja, det er ikke mange monkey som blir så gamle i hvert fall. Nei. Det bildet av Håkon Lee-avisen, så er det bildet der. Det er deg, Steina. Nei, det var humor. Det var morsomt. Ja, det var gøy. For det er jo ikke meg. Vi skal snart høre rockespalten Rock On. Er ikke du... Jeg vet ikke. Du vet ikke? Nei. Det er bare et innslag vi har fått tilsendt fra en fra Rogaland. Ja. Er det det? Du vet ingenting om du har hørt det? Jeg aner ingenting. Nei. Og du, Tore, skal ha på Rodi litt senere. Dette her, altså, vi går inn i en meget god halvtime nå. Åh, ja. Drøm. Ja, og ikke minst med Coldplay. Viva La Vida på... P3, radioresepsjonen, og det er Supertirsdag! Supertirsdag! Radioresepsjonen! Et aldri så lite velkommen til en ny utgave av Rock On! Programmet i dag er smikkende fullt av blant annet mye rock og konkurranse selvfølgelig. Og i dag har vi med oss en ganske eksklusiv premie. Det er nemlig Joe Satrianis gamle akustiske gitar. Skal vi se, jeg skal bare sette den ifra meg her. Å faen, halsen brakk. Helvete dog. Ja, ja. Mer musikk! Wow! Ja, ja, da er det på tide med konkurranse for helvete. Og vi har med oss han, Frank! Hei. Halleis. Hei. Halleis. Hei. Og vi spør, hvem er det som spiller denne gitarsoloen? Ja, hvem var det, Frank? Det var Eddie Van Halen som spilte da. Det var ganske så riktig. Og nå har jeg lagt pornolyd oppå akkurat den samme gitarsoloen, og jeg spør... Kjenner du han igjen? Ja, kjente du han igjen, Frank? Nei, jeg kjente ikke han igjen. Du ble sikkert ganske forvirret av den pornolyden. Ja, jeg ble veldig forvirret. Da kan jeg fortelle deg at det var akkurat den samme gitarsoloen som i sted, bare med porno på. Nei, du tuller. Nei, det er fakta faen, så der gikk du rett og slett ut av konkurransen, du. Wow! Rock, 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 rock! Ja, i går kveld så var jeg aldri så lite heldig og fikk møte legenden Ronnie James Dio til et lite intervju til Rock On! Det første jeg spurte han om var, du der, Mr. Ronnie James Dio, der, how do you do? Skal vi se hva han sa. Det som har slått... Ja, et lite øyeblikk. Og nasjon og folk. Ah! Koblingen mellom natt. Ja, det viste seg jo der at jeg hadde faktisk, hvis ikke det har fått trykk ned, rekk-knappen på båndspilleren. Helvete for en pikk, ikke? Jeg tror det er like så greit at for alle parter at vi bare slutter programmet akkurat nå for i dag. Så, wow! Du hører på P3. The Automatic med Steve McQueen. The Automatic. Ja. Når du begynner med en vokal, så skal det bortsett fra Y da, for det høres ut som J, og da skal det være det. Ja, I-en og Y-en var ute i byen, så møtte I-en, ville ikke se en. Riktig. Men det er noe annet igjen. Ja, det er noe annet igjen. Men det er en grei huskregel det også. Mm. Mm. Nå kan jeg anbefale noen filmer med Steve McQueen, ja. Så er det The Great Escape og Bullet, i hvert fall. Men det er ikke, hvor gøy ikke, er det egentlig? Ja, men ikke tro at dette her er, altså... Det er ikke, altså, hva skal jeg si, for sammenligning, det er ikke...
det er ikke Batman. Det er ikke Independence Day. Nei, det er litt, altså hvis du er ung og tror at filmen med Steve McQueen automatisk er dritgøy for akkurat deg. Automatic, da. så er det ikke nødvendigvis det. Det kan, du må ha en veldig positiv innstilling for at disse filmene skal bli kjempegøy. Men hvis du da har det, så tror jeg du kan få en koselig Hvis du insisterer på å være en sånn type nostalgiker som sier at Dirty Harry for eksempel er veldig spennende filmer, så er det ikke det. Nei. Er ikke det spennende? Jeg synes det er kjempegøft. Du må se en gang til da, når du går sent på natten på Viasat 300. Samfunnssatire på en måte. Men i hvert fall, da er det ikke spesielt moro. Men alle filmer som er kjøpt inn i en sånn pakkeordning i altså TV2-filmkanalen for eksempel, eller Viasat som Tore nevnte, eller TV3, det går for å være dårlige filmer. Du får mange filmer for en billig penge. Men så er det kult da, det er det som gjør at det liksom skal være kult, men jeg synes ikke det hjelper alltid. Nei. Ja, men jeg trodde det var fordi at de hadde kjøpt de pakkene fordi at de var såpass gamle, men så kunne du slumpe til at en og annen inn i den pakken der faktisk var ganske bra. Ja, men det gjelder i hvert fall ikke disse filmene. Nei, det skjer selvfølgelig at det glimter til innimellom. Men jeg mener Gudfaren-filmen, for å ta det litt kjedelige gamle eksempelet, ville aldri vært i en sånn billigpakke som vi har satt og andre tre kjøper fra Norge eventuelt. Så bare folk er klar over det. Jeg tror det er en del Steve McQueen-filmer også i disse billigpakkene. Det kan være gøy, for Guds skyld. Jeg har bestemt meg for hvem jeg skal parodere. Det har jeg egentlig gjort for lenge siden. Ja. Det har stått mellom Ginseng-mannen fra Kina og Håkon Li, vår egen Håkon Li, tidligere partisekretær, som ikke er noe særlig utrolig stilling egentlig i Arbeiderpartiet. Sekretær, hallo. Og han er jo da nå fylt et eller annet 103 år. Ja. Og det er det som er stort sett imponerende med han. Det er det som er imponerende med han. Noe annet, altså det å syte og klage over hvordan samfunnet styres, det gjør jo alle. Ja. Og han er ikke noe smartere enn han andre, bare for han er gammel. Så jeg skal prøve å parodere han. Jeg hørte han snakke for første gang i går. Ja. På 103 år, holdt jeg på å si. Men holdt jeg på å si, pleier jeg ikke å si. Men i hvert fall så skal jeg da lage en parodi og ikke en imitasjon av han. Jeg vil også si, altså, du blir ikke noe smartere, Håkon Li, ved å ha altså, surstoff inn med et sånt gjennomsiktig rør opp i nesa når du er på sånne arbeiderpartisamlinger. Ja. Du må ikke tro at du er ikke så mye glupere enn dagens politiker. Jeg hørte han på radioen i går, og han sa, de spurte hva vet du egentlig om fly, Håkon Li? Eller han sa, hva vet en gammel mann som er om fly? Ja, sa han. Han sa at han hadde flydd fra Spania i 1937. Og derfor, etter det så ble han veldig interessert i fly. Så bra da, Håkon Li. Mm. Han har vist lest seg opp da. Han har lest seg opp, han er vist veldig oppdatert og leser og ser alle. Men det er ikke noe vanskelig det når du er pensjonist, så kan du lese. Du har ikke gjort noe annet å gjøre, nei. Vi sitter jo, vi ser Dagsrevyen vi gjør. Ja, og vi jobber jo i tillegg. Ja, men jeg tror han har noen sånn kloke tanker om sånn... Sikkert alle har kloke tanker. Altså, det er bare å sette seg ned og begynne å skrive litt, så har du kloke tanker du har gjort det. Ok. Ja. Vi skal høre Lou Reed, dette er Perfect Day. Du hører på radioresepsjonen på P3. Mot nordmann. Det er akkurat som å høre ham. Hey, I'm a dream. Linkende klart. Du er helt likende. Jeg blir trist som faen. Radioresepsjons parodispalte. Og vi har vært så ekstremt heldige å få en 103 år gammel mann inn i studio. Da det bursdag i går. Velkommen til oss, Håkon Li. Tusen takk. Du markerte bursdagen din i går ganske politisk. Jeg vil at du skal kjøpe en svensk jævefløy, for jeg er så gammel og bestemmer det selv. Men, for du sa at den beste bursdagsgaven neste år er et svensk jagerfly. Ja, det er riktig. Ja. Hvorfor er du så opptatt av de jazz-gripen-flyene da? Fordi det er svensk. Jeg synes det er viktig at samarbeidet skal gjøre det. Men spiller en rolle for altså du, jeg skal ikke være for meg. Jeg skal ikke være kritisk nå, men det kan jo hende at at du ikke får oppleve det at Norge har disse jazz-gripen flyene. Har du tenkt på det? Ja, det får jeg helt sikkert. Jeg får sikkert oppleve det. Men jeg gjør mest for da kan jeg herse med maktfolk i Norge. Ja. Bare skal ta valgte med finansminister og forsvarsminister og jævla dritt folk hele tingen. De er fitter. Håkon Li, du er 103 år nå. Ja, det er riktig, jeg ble det i går. Du kaller Anne-Grete Strøm-Eriksen, altså forsvarsminister i Norge, for jenta mi. Ja. Hvordan er det litt hersketeknikk fra din side, eller? Ja, det er det. Men det er det. Jeg er bare ung fitte som jeg driter i hun.
For jeg har levd i 103 år. Jeg var partisk sekretær. Du prøver at du bruker alderen din til liksom trykke, altså... Synes du jeg bruker alderen min? Nei, jeg, men du kunne jo bare levd livets glade dager i Spania, for eksempel, du nå. Ja, jeg burde ha gjort det. Åja, du mener det? Jeg burde ha gjort det, men jeg så jævlig forbannet på alt mulig rart. Du har jo, det skal jo komme en biografi om deg ut snart, eller den skrives vel akkurat nå. Hva du mest redd for skal komme med i den boken der? At jeg har purt mye av kunsten i ræva. Ok. Har du det, eller er det bare noe du skryter av nå for å komme, for å få presse? Jeg bare må skryte av for å få presse. Ja. Tror du får noe presse på det? Nei, jeg tror ikke det. Så det var et feilgrep? Ja, det var et feilgrep. Håkon Li, altså. Jeg ikke så jævlig smart, bare ble 103 år, vet du. Nei, du, man blir ikke automatisk smartere med alderen. Du blir smartest. Du på det smarteste når du 60-70. Og så du ikke så smart lenger etterpå. Nei. Men likevel, altså, så du i avisen hver eneste dag. Ja, visst det. Ja. Jeg tror vi skal si... Det er samme takk. For meg. Ja, har du noen siste visdomsord til slutt, Håkon Li? Det er bedre å tråkke salaten enn å ikke gjøre det i det hele tatt. Ja, bedre å tråkke salaten enn å ikke ha bein, for å si det sånn. Takk for at du kom, Håkon Li, 103. Det er for det. Ja. Ja. Det var en parodi, det var en ekte parodi. Ja, for det ikke sånn han høres ut. Nei. Hvordan han høres ut da? Nei, han høres bare ut som en gammel vanlig mann. Ja, okay. Nå drukker jeg fram det verste i han. Ja, du gjorde det. Jeg synes han fortjente et spark i siden, eller et stikk, eller hva det heter. Ja, det tåler han. Ja, han tåler det nå. Han er såpass hardhudet, eller i hvert fall slapphudet. Jeg tror sånn ikke han tåler det. Jeg tror han kommer til å få et sår som aldri kommer til å gro hvis du sparker han i siden. Ja, det tror jeg. Ja. Men jeg synes parodien, altså parodien var upåklagelig. Ja. Jeg har lyst til å gi en femmer, for jeg synes det var sånn ganske gøy. Ja, jeg synes også det var ganske gøy, men jeg synes ikke det var gøyere enn fire. Nei, norsk fire. Norsk fire, faktisk. Jeg snakker om en norsk femmer, altså. Ja, jeg synes ikke det er noe vits å ta internasjonale fire, for det er ingen andre som vet hvem Håkon Li er. Nei, på musikk kan man gjøre det, men ikke på parodi. Ja, takk skal du ha, Tore. Tusen takk for det. Vi hører Lil Wayne og Jay-Z, Mr. Carter. P3. Dette er P3. Lil Wayne og Jay-Z var det med Mr. Carter her i radioresepsjonen på NRK P3. Sendingen nærmer seg slutten i hvert fall. Hæ? Er det pausering? Nei, bare litt pausering for å få tenke litt over tingene. Men vi takker for alle som har sendt inn SMS i dag. Alle som har skrevet en e-post til oss og bidratt med tips og triks. Det er veldig, veldig, veldig hyggelig. Det ble bra til slutt når man fikk piske opp stemningen litt. Ja, det gjorde faktisk det. I morgen er det en ny dag. Da er det postkasse. Postkasse. Og det betyr at du som hører på i morgen da, kan bidra og stille, altså du kan stille spørsmål til hvem som helst, egentlig. Av oss. Helst skal det være til oss. Ja, til oss, ja. Helst skal det være noe vi kan synes rundt. Ja. Ja. Det er oppskriften på det. Mm. Og så blir det en hel del gode og andre fine spalter i morgen. Ja, det blir det. Så det er bare å glede seg. Ja. Vi skal runde av og høre Robert Post med Gatnan her i radioresepsjonen. Takk for i dag, og hør på Kenneth Torkel etter oss. Ha en trivelig dag. Ha det. Ha det bra. Dette er radioresepsjonen. I det hele tatt er jo resepsjonen stedet. Radioresepsjonen på P3.